Ok, da starter vi. Shahid Rasool, velkommen. Takk. Så mye. Jeg tenker, det er jo veldig kult at du ville komme, og jeg har lest mye om deg siste, og sett, hørt på podcaster, og liksom så en VGTV-dokumentar om deg og sånn, så det var veldig kult at du ville komme hit og prate. Har du kanskje lyst til å introdusere deg selv, for hvis det noen som ikke skulle vite hvem du er og sånn? Mitt navn Shahid Rasool. Jeg har sittet i til sammen 18 år i fengselet. Siste dom på 12 år. Og jeg driver Fighter Gym Oslo AS, treningssenter, kampsportsenter, på Mortensrud og på Holmlia. Og samtidig så jobber jeg i Forandringshuset som erfaringskonsulent i avhopperprogrammet opp mot MC og gjengkriminalitet og forebyggende. Ja. For det er jo, du har en veldig, veldig unik historie, for du er jo da, blir det ikke si, andre generasjons innvandrer, kom til Norge når du var 10 år gammel, på midten av 70-tallet. Stemmer ikke det? Det stemmer. Ja, og så har du selvfølgelig en tid der, og så blir det da etter hvert da, det som veldig mange andre, liksom medier og politikere og politiet som liksom, etablert som liksom gjengkriger da, i Oslo og sånn Young Guns A og B-gjengen. Men jeg tenkte kanskje vi kan starte, liksom, hvordan var det for deg som når du var 10 år, liksom, kommet til et helt nytt land, helt annet klima og kultur og sånn, hvordan var det, liksom, opplevde du det? Nei, altså jeg kom jo sammen med familien min da, og jeg hadde det greit. Jeg husker ikke så mye, jeg var jo 10 år gammel, men jeg husker ikke så mye tilbake i tida, men jeg synes jeg lærte norsk ganske kjapt, og jeg fikk venner her, og ja, så videre. Ja, fordi var det på en måte sånn, var det familien din da, flykter de da, du kommer da opprinnelig fra Pakistan, ikke sant? Ja. Er det da, kommer familien din til Norge da på grunn av krig, eller er det liksom for å få en ny start i Norge, eller hvordan var det? Altså det var pappa som kom først da, han kom vel slutt av 60-tallet og begynnelsen av 70-tallet. Han kom dit og etablerte seg, fikk seg en jobb, og så kom vi i 75. Dere kom i 75, ja. Ja. Og er det da, sånn som da, hvor i Oslo var det dere bosatte dere da? Jeg bodde på Bjørsen. Bodde på Bjørsen, ja. Ja, det er ikke så langt herfra. Nei. Og var dere da noen av de liksom, første pakistanske familiene som bosetter dere i området, eller var det allerede noe som hadde kommet? Vi var vel en av de første, det var jo noen som hadde kommet litt før oss også, men det var vel rundt 75 familiene begynte å komme, 74-75. Ja, ikke sant? Og da vil dere være riktig å si at liksom, dere da, liksom, barna i alle familiene, trekker sammen og blir en slags vennegjeng, sånn sett, en sånn klikk sånn, er det riktig, riktig å si? Eller? Ja, det var ikke så mange pakistanske barn på den tida, så da var det sånn at vi søskene gikk sammen mye. Ja, ikke sant? Ja. Og hvordan, liksom, fra liksom, du kommer da til 10 år gammel, liksom, hvordan er den tiden, hvordan utvikler det seg liksom, til den kanskje mange kjenner gjennom media da? Ja. Med for eksempel den gjengkriminaliteten og sånt som liksom, det har blitt skrevet mye om. Hvordan er liksom veien fra du er 10 år til dit, på en måte? Nei, altså det var veien dit, da, det var en lang vei da, for at det miljøet ble jeg kjent med på 80-tallet, ja. På slutten av 80-tallet, midten av 80-tallet, slutten av 80-tallet, og da hadde jo jeg blitt over 20 år. Ja. Så før det så hadde ikke jeg noen tilhørighet til noen, bare vanlig ungdom og barn. Men på midten av 80-tallet, slutten av 80-tallet, så ble jeg kjent, jeg jobbet som dørvakt i byen, og så fikk jeg tilbud fra Oslo kommune til å innvise innvandrere med kampsport. Ja. Og jeg var par og 20 år, jeg synes det var veldig stas at jeg ble spurt, og takket ja til den stillingen. Vi fikk lokale på gamle politistasjon på Grønland. Ja, ok. Ja. Altså, da var jo det. Gamle politistasjon på Grønland, liksom. Ja. Og etter hvert så begynte noen journalister å ta kontakt med meg, og
jeg skjønte ikke helt hva de, det var snakk om bråk og slåssingen inne i byen, men jeg forstod ikke helt, for jeg var helt ukjent med det. Men i og med at de guttene som begynte å trene på gamle politistasjon, de var hjemgamle med meg, pluss minus. Og i og med at jeg jobbet som dørvakt, så begynte de å komme på det utestedet. Ja. Det var mest sannsynlig for at de kom ikke inn på andre utesteder. Det siste jeg kjørte, det kom 40-50 stykker på en gang av utlendinger, ungdommer, så slipper ikke utestedene. Men jeg slapp dem inn. Ja, ja, ja. Og selv om jeg fikk streng beskjed å ikke gjøre det, men jeg slapp dem inn likevel. Mm. Og da kom det store puller og slapp dem inn, og de hadde det moro, det var ikke noe tull. Etter hvert så ble jeg mer og mer kjent. De trente hos meg, de kom på det utestedet. Etter hvert vi begynte å gå ut mer sammen på byen. Vi gikk og spiste utesteder, og begynte å besøke hverandre. De kom hjem til meg og sånn, og ble mer kjent. Og etter hvert så kom vi i klammeri med noen folk i byen, og det var som vi kalte for rasister. Ja. Hvis vi hørte at noen bydeler hadde det problematikk med rasisme, så gikk vi der og rydda opp. Ja, ikke sant? Ja. Ja. For det er jo, det ble veldig mye skrevet om, for jeg sitter og leser noen avisartikler, det ble veldig mye skrevet om hva dere gjorde og hva som var feil med dere, men så er det sånn en annen side av historien som ikke er så fortalt. Da. Det var jo veldig mange, eller flere steder hvor det var, i Oslo, i ulike bydeler, hvor blusset med sånn slags nynazistmiljø, er det ikke... Det var det. Ja. Det var på den tida, så Bøler var jo kjent, kjent sånn sted, og Stovner var kjent slik sted. Og det var flere bydeler som var kjent, det var norske ungdommer som var mer kjent, og de var liksom at de ikke likte utlendinger og sånt. Ja. Ja. For det var, så da er dere på en måte, dere den gymmen som liksom holdt til på Grønland da, yeah. Der blir dere en vennegjeng, og så får dere høre at det skjer, eller er rasisme i ulike deler, og så oppsøker dere på en måte det, og så havner man i clinch, det er på en måte sånn man havner i politiets søkelys første gang, er det riktig å si? Nei, vi kom, det var vel ingen anmeldelser på sånne ting, for nei. Vi stakk av, og det var liksom at vi holdt kjeft, og de holdt kjeft, og vi rydda opp på skjern. Politiets søkelys kom vi lett mer på når jeg begynte å jobbe med pengeinnkreving. Ja, ikke sant? Og da begynte det å skje ting, ikke sant? Mm. Men det må ha vært litt for de nynazistene og liksom har gått rundt og fått holde på og så Men det var ikke bare det, altså, vi kom i klinsj med en gjeng som kalte seg for outsiders. Det var filippinere, det var vel 87, og de var jo veldig mange, vi var ikke så mange i forhold til dem. Så der vi kom jo, da gikk det var utenfor den brannstasjonen som ligger vesten av Folkets hus i sentrum, Jongstorget der. Mm. Den brannstasjonen utenfor, den gangen så var det parkeringplass der. Nå er det blitt vei der, men det, den gangen så var det parkeringplass. Og det er sånn store, og de stolpene, eller de stolpene, de sånne runde, de er der enda. Jeg husker at noen av kompisene mine fikk jo øks i hodet og kniv i rumpa og sånn, for de kom plutselig mannsterke, ikke sant? Og, ja, outsiders. Ja, outsiders kom, ikke sant? For de hørte at vi var der. Og jeg jobbet jo på døra, jeg jobbet inne. Så, og så er det liksom, men liksom, ting skjer så fort, og så er det ferdig, og så er det oppslås, og så er det borte. Skjønner du? Og når jeg hørte inne at det var bråk utenfor, når jeg da kom, så var jo ingenting der. Nei. Så liksom, det er liksom, det skjer så fort, og da var det flere som havna på sykehuset, og, men det var ingen anmeldelse der heller. Nei, ordnet det internt. Ja, vi ordnet det internt, og det var ingen anmeldelse fra dem sin side, eller vår sin side. Nei. Selv om det var vi som fikk kniver, både økser i hodet, det var flere som ble kakka i hodet med øks, og baksida da, ikke på den skarpe siden. Og kniv i rumpa og sånn da. Det så også du fortalte i den VGD-dokumentaren da, at det var en kamerat av deg som hadde tatt imot en øks med hånda. Ja, det var et annet sted. Det var et annet sted, ok. Det var utenfor La Vita diskoteket. Det var gamle, den Venstres hus,
på andre etasje der, så var det et utested. Og vi var inne, så hørte vi at det var bråk utenfor, så gikk vi ut. Og så vi at han dro frem kjøttøks, og hogga mot halsen da, så gjorde kompisen min der den bevegelsen, så at han fikk en ganske kutt i hendene, men klar, det gikk ikke av da, men det ble skikkelig kutt. Ja. Så... Men sånn som det utstedet du var dørvakt på, hvor var det, hvor, hva var det det het? La Vita. Ja, det var samme sted, ja. Nei, det var den ved brannstasjonen, det var hospitaldiskotek, som jeg jobbet i. Ja, ok. Ja, men riktig. Senere så jobbet jeg på La Vita. Ja, ok. Ja. Men sånn som når det liksom blir bråk med outsiders da, de filippinerne, hvordan kommer man til det punktet hvor de kom med kniv og øks? Hva er det som er foranledningen til det? Det var noen sånne små knuffing mellom disse unge guttene i byen, pakistanere og filippinere, og da hadde det liksom blitt bråk da. Eskalerte seg da, liksom, skjønner du. Ja. Ja. Er det da rett og slett at det kan starte med en kommentar, og så bygger det på seg, og så kommer man til slutt til et punkt? Det var egentlig, det startet egentlig med en turker, ja. Det bråket. Det startet med en turker, og da var noen jenter inne i bildet. Og disse kvinnefolkene. Det startet med en jente, og så hadde typen hennes vært på ferie, så hadde en kompis som rota med henne, så kom han tilbake, og så fikk han høre det, og så samlet han filippinere, så ble det bråk mellom, og så tok vi igjen, og så tok dem igjen, og så tok dem igjen, og så tok dem, og det til slutt endte det med balltrær, økser og kniver og sverd, og alt mulig da. Ja, ja. Men hvordan er sånn her, sånn som på det tidspunktet, når du er jo dørvakt og ikke har begynt med pengeinnkreving og sånn, ja. Hvordan er det liksom sånn i hverdagen da, å liksom forholde seg til at du vet at nå kan det komme noen filippinere med øks da? Hvordan liksom forholder du deg til det som personlig, eller hvordan var det for deg? Nei, altså man tenker ikke over det. Det gjør du ikke. Altså de kom jo. Mm. Etter den episoden med Øksodden, da, utenfor brannstasjonen, gikk det noen uker, så kom de på døra. Og da var det 40-50 stykker, og de hadde synlige, hadde de balltrær og økser og kniver i sverd i hånda. Og det var naturlig for meg å ikke slippe dem inn. Ja. Så jeg låste døra. Og vi var bare to på vakta, og de banka, jeg ville ikke åpne, og så gikk de, når jeg ikke ville åpne, de visste hvem jeg var, så det de gjorde, de dro hjem til meg. Jeg bodde i Tøyengata. Ai, ai, ai. Skjønner du? Ja. Og da knuste de, kastet de steiner på rutene, og så sparket de døra nede, inngangsdøra, og den var jo låst. Kona var jo hjemme, så hun ble jo kjemperedd, men når de hadde dratt, så kom hun. Ok. Så kom hun, og så sier at det har vært, hun visste ikke hvem det var, så hun sier at det var masse folk, og de kastet steiner, sparket, ropte og skreik og banna og alt mulig. Og så, jeg forstod det med en gang. Jeg tenkte med en gang, ok. Og så sa jeg ingenting. Det var liksom at... damene skulle ikke vite noe. Nei, ikke sant. Skjønner du? Det var sånn, familie hadde ikke noe med det å gjøre. Så jeg tenkte, aha, ok. Så lot vi det ligge, så jobbet jeg det videre, og så dro hun hjem igjen, og så gikk det kanskje noen dager, og så gikk jeg på, jeg og henne, og så var det to kompiser av meg til, på Grønland, og vi skulle levere en sånn videobutikk den gangen, var det sånn video? Ja, ja, ja. Sånne mix-kiosker med video. Ja, videofilm. Jeg skulle levere den tilbake. Og så under det, vi liker ved den brua der, Vatlandsbrua. Eller, nei, det heter ikke vel, kanskje Grønland. Der er det en bru. Like ja, over til når du skal bort mot Grønløkka. Nei, når du går fra Grønlandsleire. Ja. Og bortover, og så går du mot Brugata. Ja, jeg stemmer. Og før det så er det den brua der. Ja. Rett før den brua der, og så kom det masse biler, liksom 4-5 biler, fullt av filippinere. Og han, det var en tyrker i spissen.
Og de omringet jo meg, ikke sant? Og kona var i høygravid den gangen, ikke sant? Så sier jeg bare til henne, du bare gå videre. Gjør du? Bare gå videre. Og så ser jeg rundt, og tenkte jeg, ok, her har ikke vi sjans da, for at det var mange, og var væpnet folk. Og det var ingen som hadde synlig våpen, men alle hadde hånda i lommene, så tenkte jeg, ok, her er det våpen inne i bildet. Så han som sto foran meg, det var en tyrkeren. Og så sto vi og pratet, ikke sant? Og han var jo, og jeg kjente jo ikke han. Jeg visste ikke navnet hans engang. Så jeg liksom, og det var jo ikke jeg som hadde rota med dama hans heller. Nei. Så men jeg var kompis, altså da er det alle for en, alle, en for alle, ikke sant, skjønner du? Ja. Så da liksom, ja, får ikke tak i han, så tar vi kompisen. Ja, for da, da er de sur på deg, for du har stengt de ut. Ja, de har stengt for at jeg ikke slapp dem inn, ja. Fordi de skulle ha tak i han, fyren. Mm. Og så plutselig så drar han frem nunchaku, det er sånn to pinner med kjetting imellom, mm. Og så fikk jeg en herrelse, det er vel herrelse. Og så begynte jeg å blø da, først gikk jeg ned, og så røste jeg meg opp igjen med en gang. Og så ser jeg på han, så sier jeg at nå må du gjøre en skikkelig jobb. Når du først er i gang, ikke sant, skjønner du? For jeg kommer sterkt tilbake. Ja. Og så gjorde han ingenting med det. Så jeg satt seg i bilen og bare dro. Da tenkte jeg, ok, da dro jeg også. Og så leverte vi filmen da, og lappa sammen, dro på legevakta og lappa sammen, og det ble noe sting. Og så gikk det en uke, og så sto jeg i døra, og så fikk jeg beskjed liksom, at han har observert utenfor den samme videobutikken som jeg leverte filmen på. Ok, ja. Han med fyren. Ja. Og så satte jeg meg i bilen og hoppet inn og bare dura bort, ikke sant? For nå var det min tur, ikke sant? Ja. Og han så meg da løp inn i videoshoppa da. Det er han tyrkeren, ikke sant? Han tyrkeren, ja. Han løp så inn i videobutikken og gjemte seg bak skranken, og vi dro jo han inn i bilen og puttet han i bagasjerommet og kjørte inn i skaven. Ja. Og jeg hadde en nunchaku da, så sa jeg, vær så god, nå har du en nunchaku, så skal jeg, nå kan du prøve å slå meg med den. Men i hvert fall, det endte med liksom at jeg ble arrestert for den saken. Og jeg fikk ett års dom. Ett år i fengsel på grunn av... Ett års. I fengsel. Ja. For da... For det du gjør... For, ja. På grunn av kidnapping, eller på grunn av vold etterpå? Ja, det ble noe vold inne i bildet. Ja, ok. Ja. Ja. Men er det... For jeg har liksom... Jeg fikk ett år. Ett år i fengsel, ja. Og det, da er det første... Da har du ikke begynt som pengekrever enda? Jo, ja, da var jeg full i gang. Da var du full i gang, ja. Ja, ja. Men hvordan er det liksom, hvordan opplever du da, for det er første gang du kommer i fengsel, hvordan opplevde du det, å komme i fengsel for første gang? Nei, jeg hadde jo sittet litt før for vold og sånne små okay, ting ja, da, ja, i varetekst. I varetekst, varetekst ja. Nei da, så og så pratet vi etter den da, og så pratet vi, jeg fikk jo ett år da, men så han turkaren og jeg, vi pratet jo sammen i ettertid, og... Og han bare lo liksom at det eskalerte seg, ikke sant, skjønner du? Og de fyrte, altså, de fyrte opp hverandre, vi fyrte opp hverandre, ikke sant, skjønner du? Så det ble eskalert seg, så han lo av det, ettertid, altså. Men det gikk en stund før vi pratet sammen, da. Ja. Men så ble det romsåsdrapet, da. Ja, ikke sant? Ja, ikke sant? Og så ble det rett etterpå, så ble det romsåsdrapet, og da... satte jeg i varetekt. Og da ble jeg frikjent. Du ble frikjent, ja. For det leste jeg at du var egentlig tiltalt for medvirkning, altså sånn psykisk medvirkning. Psykisk medvirkning, og så ble du tidligere frikjent, for det var jo da... Ja, men altså sånn jeg forstod det, så var det da... det er mulig å ta feil nå, men det hadde vært sånn at da hadde liksom de som var i konflikt hadde møttes og blitt enige om at nå har vi... Nå slutter vi krangene av våpenhvile. Ja. Og så går det en uke, og så er det da noen av dine venner som blir knivstukket, som da er foranledning til romsåsdrapet. Mm. Er det, stemmer det? Det stemmer. Det stemmer, ja. For det, og det som var litt spesielt med det romsåsdrapet er jo at det, liksom,
I hvert fall i følge norske medier og sånt, så er det på en måte det første gjengrelaterte drapet. Han fyren da, som det krivstikkingen, han prøvde å skjære håndleddene til kompisen min. Ja. Og det han samme fyren som tok øks ut av, kjørte øks mot halsen mot kompisen min som parerte. Ja. Det samme fyren. Ikke sant, ja. Men det, for det, var, det som var litt kanskje dumt med Rosestrappa, var det vel da broren, han som ble drept i Rosestrappa, det var broren til han du snakker om, stemmer ikke det? Ja. Ja. Og, men hvordan er det liksom, for da har du liksom vært tiltalt og kanskje sittet inne for noe vold og noe mindre ting tidligere da, men hvordan er følelsen å bli tiltalt for medvirkning til drap, og så hvordan var det noe, var det noe spesielt, eller hvordan følte du på det, eller? Jeg tror ikke at den drapet, den tror jeg ikke noe å prate om egentlig, for at det er lang tid tilbake, og jeg vil ikke si noe mer enn det at gå videre. Ja, ikke sant. Altså, jeg skåler familien med noen andre mer detaljer der. Ja. Ja. Men så, for å gå litt tilbake i tid da, når du er dørvakt og jobber på ulike utsteder i byen, hvordan kommer du inn i, hvordan begynner du å jobbe som pengekrever, hvordan er det det skjer? Nei, altså jeg fikk jo tilbud da, av, for at det var jo, noen oppsøkte meg og spurte at, sa at liksom at vedkommende skiller han penger, vil ikke tilbake. Og så gikk jeg og pratet med en, og så sa jeg at jeg vil ha noen for det. Og så pratet jeg med han, og så leverte han de pengene. Og jeg gjorde ingenting, bare pratet med han. Jeg syntes det var jo så lett, tenkte jeg. Ja. Og jeg pratet ordentlig med han, og så leverte de pengene. Og den gangen så følte jeg at det var lett igjen til penger. Ja. Og men, da startet det seg. Det var sånn det begynte, ja. Men er det da sånn at, er det da... For eksempel kan det være da en person som skylder venner av deg penger, og så tar vennene dine kontakt med deg og sier, Shahid, kan du ta et oppdrag for oss? Ja, kjente, bekjente, ja, alle tar kontakt, eller ukjente. Men var det sånn på det tidspunktet, for eksempel, hvis jeg hadde noe utstående gjeld hos en person, kunne jeg ta kontakt med deg, og så fiksa du det? Ja. Ja, ikke sant? Det var sånn det var... Ja, kjente, bekjente, ukjente. Ja, ikke sant? Ja. Men sånn som så første gangen da, hvor det går, hvor det da er lett igjen til penger, det går veldig lett, men jeg må jo se for meg at det også etter hvert har bydd på en del utfordringer, utfordringer også, eller? Mm. Altså sånn, hvordan, hvordan skal jeg si det? Altså, var det, hvis første gangen føltes veldig lett da, var det noen ganger du følte at det ikke var så lett igjen til penger da? Altså sånn, eller? Nei. Det var et, bare så, sånn det var på det tidspunktet? Ja, ja, ok. Og da er det, for det jeg liksom lurer litt på da, er sånn her, sånn som når man leser da, så får man liksom et bilde av medier, sånn som jeg vet at jeg har lest også at du er uenig og har fått støtte, litt støtte for uenighet blant for eksempel en del advokater som har uttalt seg om saken og sånn, av at det var liksom sånn, ifølge norske medier så var det liksom sånn, ok, der har vi deg da, en av lederne i Young Guns da, eller også var det A-gjengen, det var B-gjengen, det var Outsiders som du sier, og så var det noe som het Killers, og så Furuset Bad Boys, og så var det veldig mye sånn, men var det på en måte, hvordan skal jeg si det, si for eksempel Young Guns da, sånn som sett utenifra da, så virker det som en sånn, ok, her har vi da en gjeng, så er det en pyramide, noen er på toppen, og så under, og så er det liksom sånne regler som man forholder seg til, sånn, i hvert fall så bilder man får av media, men hva vil du si realiteten egentlig var? Det var en venneflokk. Det var en venneflokk, ja. Det var en venneflokk, det var ikke noe gjeng, og det var ikke noen pyramide der. Alle var ledere, alle var venner. Ja. Det var jo, de har jo fremstilt det som gjeng og lederskap i restlokalene. Og jeg har jo sett i media at... hver gang noen blir arrestert i gjengmiljøet, så ser de en av lederne. Og da jeg stilte dommerens spørsmål, hvis alle som blir arrestert er en av lederne, hvor har vi medlemmer og løpeguttene? Ja. Skjønner du? Ja. Så det er liksom en taktikk politiet bruker bare for å få dømt kraftigere, liksom, oi, her har vi noe med lederne å gjøre.
lager en propaganda, en skremselsbilde, Norges farligste mann, liksom arrestert lederen for den og den gjengen, styrer ditt og datt, nettverk, kriminellt nettverk og alt det der. Det bare for å få påvirke domstolen og for å få dømt mest mulig. Ja, vi leste også det at, at det du ble jo da omtalt, altså på starten av ditt tallet omtalt som Norges farligste mann, ja. Men så var det jo da... Nå, så, men det synes jeg rart med det da, at da jeg ville tenkt at Norges farligste mann vil være noen som har drept flere mennesker da. Mm. Men jeg vet ikke, var det rart å lese de aviser, eller sitter du der og leser avisene selv og frustrert på hvordan det blir lagt frem, eller hvordan var det? Nei, altså, det blir, altså, man tenker, altså jeg vet jo hvordan politiet jobber, mm. for ingenting overrasket meg liksom, på den tiden, at, liksom, at hva som kommer ut av politiet. Skjønner du? For politiet så gjelder det å få, liksom, påvirke domstolene mest mulig. Skjønner du? Å være overbevist den dagen da en vedkommende kommer i retten, så vet dommerne liksom, oi, det han, ja. Skjønner du? Han har jeg lest om. Og da har de allerede dannet en bilde inni hodet, liksom han har sånn, så hjelper det ikke for meg eller andre å fortelle sin historie. Skjønner du? Ja. Historie har forskjellige sider. Selvfølgelig. Men da har de allerede dannet en bilde av meg inni hodet sitt, mm. og den bildet er vanskelig å fjerne. Ja, for det må være noe, det er greit at man skal være altså, upåvirkelig og ikke, altså ikke la seg påvirke, men det må jo gjøre et eller annet med de som skal gi deg en straff eller dømme saken din når de har gjentatt en gang i lesen deg og ser at ok, nå skal vi dømme Norges farligste mann. Mm. Og, det er jo, og da har de allerede inne i hodet og han er farlig. Ja, ikke sant? Skjønner du? Jeg husker at når jeg satt på Ullandsmo, så var det en journalist, student som skulle komme og besøke meg og ville prate med meg, for hun hadde skulle ha en sånn skoleoppgave. Og da hadde hun spurt advokaten min. Så hun hadde spurt, liksom, jeg vil gjerne prate med Shahid Rasool. Og så sier advokaten, bare gå og besøk han, han sitter på Ullandsmo. Og så sier ja, men er ikke han farlig? Skjønner du? Da har du allerede dannet en bilde. Ikke sant? Og da tenker man liksom, hvis en journaliststudent har det bildet, hvordan bildet har en som skal dømme meg? Ja. Forstår du? Og det er ikke rettferdig dom da, ikke sant? Man gir, når man da allerede har en dannet. Jeg husker altså, en minister i Norge, jeg skal ikke nevne navnet, han var på en barneskole, og så var det barn av en kompis av meg, gammel barndomsvenn av meg. Barna hans gikk på den skolen. Og så spurte han ministeren her, for en norsk minister, spurte han, skjønner du Shahid Rasool? Og så sa han nei. Han visste hvem jeg var, men han sa bare nei. Ja, det er bra, det er bra. Og det betyr at allerede en minister går og snakker om det, nevner meg inn på en skole. Barneskole. Barneskole. Ja. Liksom, skjønner du Shahid Rasool, liksom? Mhm. Men tror du, det føler kanskje at det må på en måte være da roten for det var kanskje at, det vil du si at det var, i hvert fall den mediedekningen var så ny da, så var kanskje ikke noe norske folk hadde fått på så nært hold før, altså de kallet det den der gjengkriminaliteten, og da når mediene merker at dette er noe som selger, så må vi skrive mest mulig saker om det, så kanskje det er en slags frykt av, fordi man kanskje er uvitende, og man får bare informasjon ene siden av saken, som gjør at folk blir redde da. Altså nei, det som er med media, det er jo at du er jo journalist selv, så du kjenner sikkert til det. Det som er med media, de vil selge. Ja. De må ha en god historie for å selge. Hvor skal de ha en god historie fra? Fra politiet. Mm. Hvilken agenda har politiet med å servere sånn løgn? Jo, det er for at de har agenda, liksom, han skal vi dømme, og da må vi lage en historie ut av, slik at alle danner seg et bilde, meddommerne, juryen, alle som kommer, har allerede lest om den personen. Når de da kommer til en restlokale, og får den servert navnet, oi, det er han har jeg lest om. Det finnes ikke noe, aktor, statsadvokat, det finnes ikke noen dommer, meddommer eller jury som ikke har lest avis, ikke har fulgt med nyheter. De er mennesker akkurat som deg og meg. De danner en bilde. Alle danner en bilde.
uansett hvor profesjonell man er, alle danner seg. Til og med minister som går og spør om navnet mitt på en barneskole, har dannet en bilde av meg. Mm. Skjønner du? Ja. Så alle danner en bilde. Jeg så også den dokumentaren at når sønnen din skulle søke jobb, ja. Så fikk han også spørsmål om, om det var deg, du som var faren, og han måtte bare si nei på grunn av, for å sørge for han. Nei, det var ikke liksom at er det liksom Rasul-familie, liksom, er det, ikke sant? Og så sa han nei. Ja. Men det han mente nei til, det var faktisk den andre Rasul-familien. Ja, det er, skjønner du? Ja, ikke sant? Det er da den... Er det familien til... Ja, jeg vil ikke si noe, men liksom at han nevnte, mente den andre, skjønner du? Ja. Familien, at nei, han er ikke den familien, skjønner du? Ja, en annen, annen Rasul-familie. Ja, det finnes mange Olsen-familier i Norge, det betyr ikke alle. Ja, det er sant det. Men, ok, men sånn som når du leser i mediene og får det bildet, sånn som når du liksom kommer Young Guns, A-gjengen og B-gjengen, og så er det liksom der at, i hvert fall sånn jeg har forstått det, at kanskje det var noe, så i hvert fall i de sakene, at det var liksom sånn overlapp mellom A-gjengen og Young Guns, men så var B-gjengen som var fienden da. Altså, jeg må bare korrigere den der litt. Ja, gjør det. B-gjengen kom til når jeg satt inne i fengselet på 12-årsdom. Ok. Det var ikke noe som het B-gjengen når jeg var ute. Nei. Skjønner du? Jeg ble arrestert i 1997. Ja. Og B-gjengen kom et par år etterpå. Ok. Jeg har aldri personlig hatt noen konflikt med B-gjengen direkte. Nei. Jeg har heller ikke hatt noen uvennskap med noen i B-gjengen. Nei. Aldri. Og dem ble jeg kjent med mens jeg satt i fengselet. Og vi har sonet sammen. Ja. Når jeg har da blitt løslatt, så har vi tilfeldig møtt hverandre og hilst på hverandre. Ja, ikke sant. Så jeg har aldri hatt noen konflikt med B-gjengen. Ok, det er fint at du klarer opp. Men i og med at du snakker om det, at vi er en vennegjeng, og så er det da andre vennegjenger som liksom er, vi kaller det fiender da, for mangel på bedre ord. Men hvordan, det er greit det der med outsiders og filippiner og sånn, filippinere, men var det også da en gruppe som ble kalt Killers? Killers er den, det var slutten av 80-tallet, noen av, det kom en konflikt internt i våre venneflokk, og så slik at mange gikk ut, eller ble kastet ut, eller gikk ut frivillig, og dem slo seg sammen, sammen med han øksemannen. Ja. Og da kalte de seg for Killers. Ja. Ja. Og var det på en måte sånn der... Og Killers ble oppløst etter Romsås-drapet. Ja, ikke sant? Ja. Da var de ferdige. Da var det ferdige, ja. Men sånn som når man liksom leser den der ulike gjengkriminaliteten og sånn, det er i rett og slett du fortalte om filippinerne og den... og den dama som noen prøvde seg på som startet det, men er det hvordan skal jeg si det, altså hvordan var det liksom de andre konfliktene oppstod, var det for eksempel sånn at deres vending hadde et område hvor dere oppholdt dere på og drev med deres ting, og så var det kanskje noen som prøvde å kødde med dere, eller liksom litt det jeg prøver å grave litt i da er sånn her, hvordan oppstår de ulike konfliktene, altså sånn. Er det fra gammelt da, og så bare bygger det på seg flere og flere år? Det er bare bagateller. Det er bare bagateller. Bare bagateller. Det er ikke noen alvorlig konflikt. Det har bare vært bagateller hele veien. Ja. Ja. Og, det har vært bagateller på 80-90-tallet. Det var bare bagateller. Ja. Ja. Ser du liksom tilbake på det nå da, i og med at det bare var bagateller, og tenker sånn, fader, kunne vi løst annerledes eller bedre? Eller sånn? Eller er det kanskje, du kan kanskje ikke sitte og tenke sånn? Det er en grunn for at det heter ungdom. Ja. Ungdom, skjønner. Og det er greit å være etterpåklok. Så, nei, altså, vi gjorde dumme handlinger og kom seg videre. Ja. Ok, og så er det da, hvis vi da går til, for det er vel i 1997, du ble tiltalt for, det er vel i utgangspunktet 157 lovbrudd. Og så er du da den, i hvert fall på det tidspunktet, så er vel det den personen i Norges system som satt lengst i forvaring, 5 år i forvaring.
Også, eller stemmer? Nei, jeg fikk i tingretten så fikk jeg dom på 12 år og 5 år sikring. Ja, 5 år sikring, ja. I langmannsretten så opprettholdt de... opprettholdt i 12 år, 5 år sikring, men jeg fikk 10 år og 5 år sikring. Ja. I høyesterett så hadde de fjernet sikringen, så hadde de fått en nytt lovverk om forvaring, og da ville de ha 15 år forvaring. Ja. Og høyesterett fjernet forvaring, for ville ikke ha forvaring, og de fjernet sikringen, slik at 12 års dom ble stående. Mm. Men når det sagt, så kan jeg også si, det finnes ikke noe tekniske bevis i min sak. Nei. Det finnes ingen tekniske bevis i min sak. Det finnes kun indiser i min sak. Det er kun vittner som er skjeltringer selv, som har kommet og fortalt om liksom, historier. Jeg mener at politiet har påvirket og lagd historier, så at alle historiene ser like ut, og lager en ring rundt det. Det står i dommen, i tingrettsdommeren har skrevet, hvis vi ser hver enkelt sak hver for seg, så er det ikke tilstrekkelig bevis for å dømme Shai Rasool. Men hvis vi ser samlet, så er det nok indiser til å dømme Shai Rasool. Ja. Skjønner du? Så det er, i teknisk sett så har jeg ikke noe bevis. Hvis en person kommer og sier at han har fått juling, eller flere personer sier at de har fått juling med balltre i en time, da må det være noe bevis, det tekniske bevis som ligger, skal ligge til stede. Mm-hmm. Og det må vel ligge noe blåmerke, noe brudd eller noe sånt. Og når det ikke ligger noen ting, så betyr det at da har ikke det skjedd. Forstår du? Da har ikke det skjedd. Ja, ja, ja. Og det er logisk. Mm. Men jeg ble dømt likevel. Ja. Skjønner du? Og når det kommer folk til meg, hjem til meg, og med skytevåpen og balltrer, de kommer ikke for å hilse på meg med skytevåpen og balltre. Nei, selvfølgelig ikke. Skjønner du? Ja. Og når jeg avvæpner dem, så anmelder de meg for liksom, at de har fått juling. Mm. Skjønner du? Men så finnes det likevel ikke noe tekniske bevis for at jeg har gitt dem juling. Nei. Men de innrømmer at ja, de kom med skytevåpen. Shai tok fra oss skytevåpen. Skjønner du? Men jeg ble dømt likevel. Ja. Men de ble ikke dømt for at de... Hvorfor kom dere med skytevåpen hjem til han? Ja, det er jo et relativt godt spørsmål. Ja. Ja. Skjønner du? Og det som var på den tiden... det mediebildet var så sterkt på meg at jeg var forhåndsdømt. Og politiet gikk jo ut i media og sa det liksom at ikke tenk på om dere har bevis eller ikke. Bare anmeld Shai Rasool. Bare anmeld. Vi trenger bare saker. Ja. Og det var liksom at liksom, få mest mulig, ikke sant? Skjønne, skrape alt, ikke sant? Og så vi skal bare dømme han. Mm. Ikke sant? De trengte ikke noen saker. De kunne bare sagt, ok, ferdig, vi skal ha han inne for 12 år. Og så fikk de, en politimann sa jo det, vi får det som vi vil. Ja. Og det stemmer jo. Han fikk jo det som han ville. Mm. Skjønner du? Og det, den dommen min i tingretten, det var jo blåkopi av statsadvokatens prosedyre. Ja. Skjønner du? Så egentlig så trengte ikke vi å sitte, jeg trengte ikke å sitte i 6 måneder i rettssalen. Da kunne vi spart de pengene. Norsk stats kunne spart de pengene, så kunne de bare dømt meg. For jeg visste at de skulle dømme meg, uansett om det er bevis eller ikke bevis. Og det lå jo ikke noe bevis der. Men de fikk jo dømt meg likevel. Mm. Og jeg leste at det var jo da, du ble, brukt å statuere et eksempel også. Ja, men det er jo ikke sant, liksom, de skulle statuere eksempel, ja. Men da må de ha noen gode tekniske bevis for å statuere eksempel. Mm. De kan ikke bare ta plukket av en mann fra gata og si at nå skal vi statuere eksempel på deg, og så skal vi dø. Nå må vi statuere eksempel, da må vi ta mannen til Erna Solberg. Ja, skjønner du? Ja, ja. Da har vi statuert eksempel at du skal ikke gjøre sånne ting. Nei. Da, for der ligger det tekniske bevis. For jeg leste også i ikke noe sammenlignelig. Nei, men jeg forstår veldig godt hva du mener. Ja, ja. Men jeg leste også om det var i tingretten, så kom du vel også fram gjennom da, for du hadde jo en advokat i tingretten, så bytte du til Elden i lagmannsretten og høyesterett, stemmer ikke det? Nei, jeg har aldri byttet noen advokat. Elden da, har alltid vært min advokat. Okay. Jon Christian Elden ble anmeldt i min sak.
Ja, ok. Ja. Ja. Og det var for at politiet brukte en taktik for å fjerne han fra, som min advokat. Oh, ja. Skjønner du? Ja. Og straks jeg, og så snakker jeg med Elden, og så sier han at de vil ikke heller legge saken, og da er det vanskelig for meg å prosedere din sak. Ja. Kjøre din sak. Så du må bytte. Og da så sa jeg, kom med forslag, så ble det liksom at diskuterte vi frem og tilbake, så ble det advokat Fridtjof Feit. Ja. Så da hadde jeg advokat Fridtjof Feit. Men jeg var egentlig ikke fornøyd med Fridtjof Feit, for at det er Elden jeg var fornøyd med. Og så det var en taktik politiet brukte for å fjerne advokat Elden fra min sak. Ja, ok. Ja. Ja, det er jo veldig... Så det er jo veldig interessant. Altså, de tar da ut en tiltale mot Elden. Ikke tiltale. Ok, de anmelder, en anmelder. Jeg mistenker eller anmelder, jeg husker ikke helt hva det var. Ja, ok. Men det jeg skulle frem til var at det kom vel frem da som da Feide, din advokat Feide, sa at det kom frem at de kunne spore telefonsamtaler som du ble på en måte trakassert, folk som ringte deg fra skjult nummer og trakasserte deg tilbake til politiet. Ja. Stemmer ikke det? Det stemmer, og det var i 1996. Ja. Og det som skjedde, det var at jeg hadde sittet i toårsdom, og så kom jeg ut, og så skulle jeg starte thai-boksing igjen på Hesleb skole. Og da leide vi lokaler der, og så fikk jeg plutselig, jeg skrev kontrakt altså, jeg begynte med markedsføring av gymmet, og så fikk jeg plutselig telefon fra rektoren, og sa at vi må kansellere kontrakten på grunn av at det var ikke. Og så kontaktet jeg advokat Elden, og så ba jeg vi om et møte med rektoren, og så sa jeg til Elden at Jon Christian, jeg har brukt mye penger på markedsføring, og det kommer til å bli mye tap for meg hvis jeg mister kontrakten her nå. Og så hadde vi møte, og så kom det frem at politiet hadde kontaktet rektoren og sagt det var uheldig at jeg skulle få starte thai-boksing der borte. Og litt frem, og så tok Elden det opp med politiet, og så nekta jo politiet for det, og nei, de har ikke tatt noen kontakt. Og tok advokaten kontakt med rektor igjen og spurte navnet på vedkommende som hadde tatt kontakt i politiet. Så fikk vi navnet på det, og det var en fra etterretningen som hadde tatt kontakt på Grønland. Og da tok han, Jon Christian, og skrev til politiet at hvis dere har vanskelig med å finne folk i deres egne rekker, så her er navnet, og her er enheten han jobber i. Skjønner du? Ja. Og da ble det stille fra den, men det var en annen episode også. Det var at jeg fikk telefon fra telefon, og liksom bare ringte, hei, skulle ikke du møtes der og der? Og så liksom, hei, hvem er det? Og så når jeg da ringer tilbake på det nummeret som kom på displayen, det var Majorstua politikammer. Så tenkte jeg, hva faen driver de å kødde med meg for, ikke sant? Og da hadde de ringt meg flere dager, og også flere ganger da. Og så gikk jeg til Jon Christian, så sa jeg, Jon Christian, det kommer et telefon fra dette nummeret her. Og de driver og trakasserer meg, liksom, at liksom, hei, skal ikke vi møtes her? Jeg har ikke noe med politiet å gjøre, jeg. Jeg treffer aldri politi privat eller noe sånt. Da må de arrestere meg for å prate med meg. Men tror du det var det da for å stille deg et lys som en som samarbeider med politiet? Nei, det var ikke det. Det var bare for å trakassere. Ja. Men det som, når da Jon Christian tok opp med politiet, så kom det at de nummerne tilhører jo politikammer, de skal egentlig ikke vises på displayen. Åja. Så de hadde gjort feil, eller? De hadde det liksom, de skal egentlig ikke vises på displayen. Ja, ja. For det var interne numre ja. Til Majorstua politikammer. Ja. Så da innrømmet jo de også at liksom, det var feil fra nettverket, ikke sant? Liksom at telefonnettverket, at de kom på og viste på display, for det skulle ikke skje. Nei. Og det har jeg vist skriftlig fra politiet. Ja. Og det var litt interessant, og da var det liksom, og så var det at jeg ble stoppet plutselig på gata, og de skal liksom ransake og sånn, så liksom klagde jeg på det også, liksom.
Och så innrømmer politiet och liksom har beklagat det också att det ja, de måste göra det. Ja. Ja, ja. De beklagar ju det att liksom att det har varit ransaker utan unödvändigt då. Mm. Bara stoppa mig och börja ransaka på gatan och sånt. Och det har varit liksom inte någon misstanke I bakgrunden och allt det där. Nej. Så där nej det har varit mycket och så fick jag ersättning då och då advokaten hade ju jobbat för det så han hade ju inte jag hade ju inte betalt han för det så det liksom då fick vi ersättning då. Ja okej. Okay. Ja. Ja. Det måste jag förts I alla fall alltså jag Men det var ersättningen kom I sommar 97. Nej I starten våren 97. Och då visste jag nå som jag fått ersättning nå kommer politiet att ta mig. Ja. Känner du för nå ska de hävna sig. Mm. Och jag stack av till Thailand. Det gjorde du det? Ja, ja, ja. Det var I mars 97 tänkte jag, nå ska de köra mig, ikke sant? Mm. Och så fick jag telefon från Oslo om att komma tillbaka. Jag har någon gamla vänner och så fick jag besked om att komma tillbaka. Och så när jag kom tillbaka dagen efter så blev jag arresterad. Jag blev det. Ja. Ja. Och då senare så visste det sig att han person som ringte och bad mig att komma tillbaka, det var en informant till politiet. Okay. Så och så sånt skedde det då så och så blev jag löslatt från den när jag satt inne I 2 månader och så blev jag löslatt igen. Jag tänkte att nu kommer politiet att köra mig skicklig så de kommer bara att arrestera mig hela tiden. Så jag då lejde lägenhet I Sverige och så flyttade dit. Ja. Så tänkte jag för men så fick jag telefon igen. Om att komma tillbaka till Oslo för att de trängte mig det här och så när jag då kom tillbaka till Oslo så blev jag arresterad dagen efter där igen dagen efter så blev jag arresterad igen så senare så visste det sig också att han också var informant I politiet. Ja. Så då men det måste ha föltes väl som ett svik eller alltså visst det var då någon som liksom var vänner som skulle vara vänner från gammalt av ja, ja. Som liksom lurte dig då ja, att komma tillbaka. Ja. Det var alltså det var ju stort sett hela saken men var ju byggt på att min miljö mina nära vänner sviktade mig. Ja. Ja. Det fick ju inte jag veta för lång tid efterpå då men att jag då blev sviktad. Ja. Det var mye informant I min miljø. Ok, ja. Mm. Innebord. Ja. Men så som før vi går til den tiden I fengselet, men så som du forteller, så som du har tatt opp i saken din da, for eksempel om at det kommer folk til deg med våpen, og så avvepner du de, og så det du som, så det på en måte en sak som blir bygget av deg på grunn av det. Ja. Yeah. Men hvordan, det sikkert fordi at jeg ikke kan sette meg inn I det, og det høres jo helt vilt ut for meg selvfølgelig, men det, hvordan liksom det, hvordan det på en måte, for deg, det slitsomt, eller hvordan var det, eller var det bare normalt å vite at nå kan det komme folk hjem til meg med våpen, var du noen gang redd for å bli drept, eller hvordan? Nei, jeg tenker ikke over. Du tenker ikke over det, det var bare en del av hverdagen? Nei, man kan ikke gå og tenke, så, noen skal drepe meg, noen skal ta meg, noen skal skite meg. Mm. Nei, det tenker man ikke. Altså, jeg tenkte ikke over det. Nei. Det var en hverdagslig, ok, jeg vapnet folk her og litt der, etter episodene hjemme hos meg, med der folk kom med våpen, og jeg vapnet dem, Så skjedde en episode dagen etter, da fikk jeg en oppringing for å liksom skal møte opp I den leiligheten, for da hadde de tatt en kompis av meg. Og så trodde jeg de bare tulla, og så fikk jeg prate med kompisen min, og så sa han at han får ikke lov til å gå før jeg har kommet. Så du har kidnappet han? Ja, ja. Mm. Og så sa jeg greit. Da jeg var sammen med en norsk gutt, og så var det 2 jenter. Så jeg satt I drosje, så sa jeg bare til drosjekjøperen, bare kjør til den adressen. Og det var på Majestua, så kjørte vi til den leiligheten, og så gikk jeg inn I leiligheten, tok våpen fra dem, og så gikk jeg. Ja. Ja. Vil du si at var du på en måte, vil du si at du var på en måte frykta litt innad blant de som var kriminelle, på grunn av din, for du var jo, som jeg forstod, så var du en av de som tok thai-boksing til Norge, og hadde veldig gode egenskaper og kunnskap om thai-boksing, som må jo ha vært en fordel I det yrke du hadde. Ja, jeg hadde aldri brukt liksom kampsport til slike ting, men Nei. jeg
jeg har aldri vært redd for våpen. Nei. Nei. Jeg er aldri redd for at noen skal skade meg, eller noen skal drepe meg. Jeg tenker ikke over det. Nei. Ja. Men hadde du noen hendelse hvor du ble alvorlig skadet da? Det er ingen som har klart å skade meg. Nei, ikke det. Nei, ok. Ja, men det jo ikke noe som bedre enn det. Det, det mange som har prøvd. Det mange som har prøvd, ja. Det mange det, som har prøvd. Ja, det det jeg mener. Det ingen som har klart det. Nei. Så det liksom den, et par sting fra nunchucken er liksom... Ja, jeg har jo hatt noen knivstikker, men da har jeg prøvd å avvepne folk her og her, her og her og her, her, og litt sånn forskjellige steder, men det for at jeg har prøvd å ta fra dem våpen. Ja. Men sånn som, jeg leste noe om det, men sånn som jeg forstod det, så har ikke, var det liksom sånn, noe ikke du var involvert i, men var det også noe sånn at man drev med kjøp og salg av narkotika i de gjengene også, eller hvordan, var det noe kunnskap til hvordan det var, eller? Altså, det var sånn, jeg drev jo med pengeinnkreving, og jeg krevde jo penger for og mot disse narkodealerne. Ja. Ok, ja. Og så, jeg går ikke så mye inn på det. Nei, jeg skjønner det. Det bare, jeg må bare spørre. Ja. Ok, så det er bare sånn, ha det rett da. Det er ikke noe du er involvert i, men det er på en måte en del av det kriminelle miljøet i Oslo. Det er det. Ja. Altså når du driver med pengekreving, så er det, krever du inn både hvite penger og svarte penger. Ja. Noen bare krever hvite penger, i hvert fall den gangen. Altså noen... tok også svarte penger, men de som blir mest arrestert da, det er de som også tar svarte penger. For at svarte penger kan ikke dokumentere, og da sier de som regel at, liksom, at han presser meg for penger. Utpressing. Ikke pengeinnkreving. Ja, for de kan ikke si, ja, for da havner de også... Og jeg kan ikke si at det var narkopenger, og de kan ikke si at det er narkopenger, ikke sant? Ja. For det, men hvordan er det... Er det... Det er greit nok at det er filippiner, det er pakistaner og sånt, men det er vel også... Inni mixen her blant pengekreving og forskjellige ting, og så er vel også kall det etnisk norske former, for eksempel motorsykkelgjenger og sånn også. Var ikke det riktig å si det også? Hva da, pengekrevere finnes i alle miljøer. Ja, ja. Men er det noen sånn kontakt mellom, jeg vet ikke om du kan snakke om det, men sånn, har dere noe forhold til for eksempel, hadde dere noe forhold til for eksempel Hells Angels eller Bandidos eller noe sånt? Eller? Jeg går ikke inn på noen, men du, inn på noen MC-gutter eller en gjenger, men det jeg kan fortelle deg, at jeg hadde kontakt med stort sett alle pengeinnkrevere, uansett hvilken miljø de kom fra. Ja, ok, ja, men det er fair, ok, det. Ja. Ok, men kan vi jo gå til når den endelige dommen faller i 2002, er det vel? Blir dømt til Høyesterett, da liksom, har vi vært igjennom at det ikke egentlig var noen beviser, men liksom, totalen av indisier og liksom, politiet fikk det som de ville, at da blir du vel da dømt for det er 108 lovbrudd eller noe sånt. Yeah. Ja. Og det er da er det da den første lange perioden du har i fengsel? Ja. Tidligere så har det bare vært svingdørsdommer, nå var det en ordentlig dom. Ja, ok. Vært inn og tatt en prat, og så ha det bra. Ok, men var det på en måte, for du, jeg vet ikke om det er riktig å si, men det må liksom ha, når dere var liksom på høyden der, så må det liksom ha føltes, jeg vet ikke om det er, kan du svare på, men kanskje man har følt seg at jeg er litt uovervinnelig nå, altså politiet klarer ikke å ta meg, det er ikke noen beviser, og så kommer det en beskjed, det er 12 år, er det en dør som på en måte smeller deg i trynet da, eller hvordan opplevde du det? Jeg må ærlig innrømme, jeg trodde aldri at jeg skulle få 12 år. Nei, ikke sant? Nei. Fordi at jeg visste at det lå ingen tekniske bevis. Mhm. Jeg var ganske sikker på at når det ikke foreligger tekniske bevis, så er det også rettferdig å ikke dømme til noen dom. Uansett, om det har vært ørefik og litt her og litt der, så, og det har jo jeg gitt. Ja. Men det betyr ikke at hvis jeg gir en knyttneve, så legger en knyttneve merke etter seg. Men hvis jeg ørefik, så legger det ikke noe merke etter seg. Og det, i min sak så var det ikke noe merke etter seg på noen voldsepisoder.
Og da det litt sært å dømme en person til 12 års fengsel med 5 års sikring. Mm. Når jeg drapsdom på Romsdalsdrapet, det var en som fikk 10 år, og andre fikk 11 år. Skjønner du? Her foreligger ikke noe drap, her ligger det ikke noe teknisk bevis, men du dømmer til en 12 år, 5 års sikring. Da det litt spesielt. Mm. Og det var for å statuere eksempel. Men da, hvis de skal statuere eksempel, så mener jeg at da må du gjøre det ordentlig. Da må du gjøre det på rettferdig måte, for de som virkelig har det tekniske bevis. Da må du, ikke sant, det er jo, det er ikke restals verdi, liksom å dømme en person uten bevis på 12 år og 5 års sikring. Mm. Det er ikke Norge tjent med. Men, når det sagt, jeg synes det var flott at jeg fikk 12 år. Ja. Jeg synes det var flott. Fordi at det dommen, selv om jeg ikke enig i. Jeg synes det var så fantastisk, fordi at etter 3 år, så klarte jeg å komme ut av den bobla som jeg levde i. I miljø så har jeg alltid levd i en boble. Jeg har ikke sett den samfunnet utenfor, og jeg levde bare inni den samfunnet, i den lille bobla jeg hadde. Og det var mine venner. Etter at jeg hadde sittet i de første 3 årene, så klarte jeg å titte ut av den bobla. Da sprakk den bobla. Og det synes jeg var bra. Fordi da begynte jeg å se samfunnet utenfor. Og som jeg sa, svingdårsdommer. Tidligere så har det bare vært svingdårsdommer. Og det er bare 1 år, 2 år, 1 år, 2 år. 1 år, da sitter du bare 8 måneder. Av de 8 måneder, etter 4-5 måneder, så får du permisjon. Så er du oppe på åpen zone i frigang, og så er du plutselig ute. Og det samme med 2-årsdom. Du har sittet 16 måneder, men du sitter ikke på lukka i 16 måneder. Men denne gangen på 12-årsdommen, så satt jeg faktisk 3 år på lukka. Ja. Og faktisk satt jeg hele dommen på lukka. Mm. Jeg fikk ikke åpen zone i frigang. Men jeg klarte å komme ut av den bobla etter 3 år. Og jeg var målbevisst, jeg var fastbetemt, jeg skal ikke tilbake til miljøet. Men selv om jeg klarte å komme ut av bobla etter 3 år, så visste jeg fortsatt ikke at jeg skulle komme få 12 års, 5 års sikring. Nei. Skjønner du? Så jeg var, du kan si, jeg var allerede rehabilitert, jeg. Skjønner du? Etter 3 år. Jeg hadde bestemt meg, men det sier jo alle innsatte. Skjønner du? Det sier jo alle innsatte, så at liksom, på en måte så kan jeg se på det positive av den 12-årsdommen der også, det er at jeg fikk meg en utdannelse. Mm. Skjønner du? Så hadde jeg blitt løslatt etter 3 år, så hadde jeg fortsatt ikke tatt den utdannelsen jeg klarte å ta. Så jeg, du kan se på den positive siden da, skjønner du? Så liksom, selv om ikke jeg er enig med den 12-årsdommen, så at jeg fikk meg en liten utdannelse og klarte å komme og forlate den miljøet, og jeg har det mye bra nå. Jeg er kjempefornøyd. Det er greit å være etterpåklok, og jeg ser ikke bakover tid, jeg ser fremover i tid. Mye dumt har skjedd. Jeg bare tenkt på, fra jeg ble løslatt til nå, hvor langt har jeg kommet? Ja. Skjønner du? Jeg har kommet veldig langt, føler jeg da. Og hvis jeg ikke hadde sittet i de 18 årene i fengsel, jeg har sittet til sammen 18 år, hvis jeg ikke hadde sittet i 18 år i fengselene, og jeg har kommet fra 2009 til 2023, så har jeg kommet så langt. Hadde jeg kommet 3 ganger lengre frem i livet, skjønner du? Mm. Både på materielle ting og andre ting, skjønner du? Så jeg egentlig, jeg har lært mye. Gjennom tiden så har jeg lært mye, og spesielt på den 12-årsdommen. Ja. Da lærte jeg mye at lærte jeg faktisk at liksom at falsk vennskap. Det brorskapet var falsk. Og det var mamma hadde alltid rett. Det liksom, selv om jeg, altså det, mamma sa alltid at det gikk inn her, ut der. Ja, det stoppet aldri litt i grann. Det gikk bare ut med en gang. Ja. Men det var, begynte å komme etter 3 årsdommen, da, eller etter 3, jeg hadde sittet i sammenhengende 3 år, så begynte jeg å tenke. Og da begynte jeg, da gikk det mer, klarte jeg å sette 2 pluss 2, 2 pluss 2, og da så jeg miljøet mitt. Skjønner du? Når jeg har sagt det, så må jeg fortsatt si, selv om brorskapet min svikta meg, så er de fortsatt mine brødre. De vil alltid være mine brødre. Skjønner du? Selv om ikke vi omgås sammen,
selv om ikke jeg oppsøker dem, eller de oppsøker meg, så er de fortsatt mine brødre. Den dag jeg jobber i dag med forebyggende, den dagen de vil forlate miljøet og trenger hjelp, så vet de hvor de kan banke døra. Mm. Jeg står klar til å hjelpe dem ut av miljøet. Det er en veldig fin ting da. Ja. Men, var det så... Men jeg forsvarer ikke deres kriminalitet. Jeg forsvarer dem som mennesker. Mm. Skjønner du? Jeg vil aldri forsvare deres kriminalitet. Men jeg vil alltid stå og vente på dem til de trenger hjelp av meg til å forlate kriminalitet, så vil jeg være 100% der. Ja. Men sånn som du sier, etter 3 år så får du en slags åpenbaring. Er det noe spesielt som skjer i fengselet som gjør at det er akkurat etter 3 år hvor du klarer å se det store bildet og samfunnet fra et annet perspektiv? Det var veldig få som kom på besøk. Det var ingen som stilte opp for meg. Skjønner du? Det var familien som stilte opp for meg. Barna mine stilte opp for meg. Mamma kom og besøkte. Men hvor var de andre? Vi var jo flere hundre. Ok, det er greit. Det er lovverk som sier at kriminelle får ikke lov til å besøke i fengselet. Men alle mine venner var ikke kriminelle. Selv om de var i miljø. De hadde jo mulighet til å komme opp og besøke meg. Men det var ikke mange som kom. Og da må man tenke. Gjorde man en riktig valg? Jeg gjorde en feil valg i mitt liv. Jeg gjorde en kjempefeil valg, og jeg lærte av det. Men jeg kan ikke si at det var deres feil. Det var min feil. Jeg gikk frivillig inn i det miljøet. Jeg valgte det miljøet selv, og jeg gikk ut av det miljøet selv. Det var ingen som tvang meg til å gjøre ting. Jeg gjorde ting galt selv. Det var mitt valg hele veien. Og det er liksom, så jeg kan ikke skille på, jeg kan ikke si at nei, mange av de var svikere, mange av de var tystere eller sånn, ikke sant, tystet på meg. Det var mitt valg. Jeg valgte det miljøet. Jeg valgte det å omgås med dem. Jeg valgte å bli med på dem med å gjøre forskjellige ting. Jeg valgte alt selv. Det var mitt valg. Jeg valgte selv å gå ut av miljøet, og jeg er ut av miljøet. Mm. For en ting, hvis jeg leste det riktig, jeg vet ikke om det kan du fortelle, men før det hadde gått 3 år og du liksom kom ut av bobla, da, klarte du ikke å rømme fra fengsel også? Du, jeg rømte fra fengsel. Du gjorde det, ja. Det var svar, det var 2005, ja, da hadde jeg sittet i 8 år. Da hadde ikke jeg fått åpen soning, jeg hadde ikke fått frigang. Og så tenkte jeg at, ok, nå. Så fikk jeg avslaget. Men så fikk jeg liksom plaster på såret. Du kan få permisjon. Okay. Men du får ikke åpen soning, du får ikke frigang, og du blir ikke løslatt. Bare sånn raskt, kan du fortelle bare kort, så alle skjønner det, når du sier lukka, fri soning og sånn, hva er forskjellene på det? Lukka fengselet, da er du inne bak de høye murene. Mm. Det er høysikkerhetsfengsel. Så har du... en fengsel som åpensoning, det betyr da at da sitter du har fortsatt i fengselet, men det er ikke høye mur lenger. Du har fritt tilgang til telefon. Du har fritt til å gjøre hva du vil innenfor rammer. Og det er ikke sånn at du sitter i cella 23 timer. Da kan du gå ut innenfor visse områder, så kan du gå ut lettere å få permisjon, lettere å få frigang, nei, lettere å få fremstilling og alt det der. Kanskje du går på skole ute, og så kommer du inn igjen, det er åpen soning. Så har du frigang, da jobber du ute, men du kommer og sover inne. Ja. Og i helgene så er du hjemme. Skjønner du? Mm. Det er frigang. Men jeg, det er sånn at kriminalomsorgen har en sånn som at du skal ha sakte tilvenning til samfunnet. I mitt tilfelle, jeg trengte ikke sakte tilvenning til samfunnet. Vet du hvorfor? Nei. Fordi jeg tror at de hadde ventet, at det, all forskning sier de som sitter på lange dommer, de kommer, hvis de ikke får åpensoning, frigang og sånn, til sakte tilvenning til samfunnet, så de kommer alltid tilbake til fengselet igjen. For da har de blitt så vant til fengselet at de klarer ikke å leve ute i samfunnet. Nei. Jeg tror kriminalomsorgen og politiet hadde en plan med meg. Han skal vi ikke gi åpensoning til, han skal ikke få frigang, han skal komme tilbake.
Fordi de klarte ikke å få forvaring på meg. Derfor så skulle de ha meg tilbake i fengselet. Ja, ja, ja. Det min, i mitt hode da. Ja. Men det klarte de ikke. Nei. Jeg husker jeg var på permisjon, da, på en permisjon, det var slutten av soninga mi. Og jeg hadde meldeplikt på sentrum politistasjon. Så var det en kompis, jeg satt i Bergen fengsel, jeg tok flyet til Bergen, Gardermoen. Og så tok jeg flytoget til sentralstasjon. Og så sto en kompis av meg og ventet på meg, og så skulle han kjøre meg til sentrum politistasjon. Jeg skulle melde meg, og så skulle han kjøre meg hjem. Og det skjedde på den samme måte. Men når vi kom utenfor sentrum politistasjon, så så jeg to spanere, politispanere. Så sier jeg til kompis, der står spaningen. Så sa han, ja, det stemmer. Det er noe spesielt med disse spanere. Du kan lukte det, ikke sant? Jeg har vært i game i mange år, så jeg kunne bare se det litt, at det var spaningen. Og det så han også. Og så, men altså, vi hadde ikke gjort noe galt, så vi gikk, meldte meg, og så gikk, satte meg i bilen, og så kjørte han meg hjem. Når jeg kom tilbake til fengselet, så lå det en brev til meg, i, liksom. Jeg var innkalt i avhør, og liksom, what? Og så ringte jeg til Jon Christian, og så Aldi Elden, så sa jeg, du, jeg har fått et brev, hva er dette for noe? Så sa han, det er bare å gå og møte opp til avhør. De skal ha og så var det at jeg hadde kjørt uten førekort så sier Jon Christian, jeg har ikke kjørt uten førekort jeg har ikke kjørt bil i helt tatt det var en kompisen min han hentet meg fra sentralstasjon kjørte meg til nei, og kjørte meg til politistasjon sentrum og så kjørte meg, men det er jo kamera utenfor sentralstasjon det er kamera utenfor sentrum politistasjon det, alt det der, og utenfor leiligheten min er det også kamera. Så sa jeg, det er kamera overalt, hva prater du om? Jeg har ikke kjørt uten lapp. Det var han som kjørte, det var hans bil. Og så kommer jeg til avhør da. Jeg tok permisjon, tenkte jeg, hvis fengselsvesenet får vite det, så mister jeg permisjonene mine. Ja. Og så kommer jeg til avhør, og så sier jeg at, og så sier de, du kan vedta boten på 8000, eller du kan nekte, og da kommer saken i retten, da dobler vi boten til 16 000, pluss saksomkostninger. Skjønner du? Ja. Og så sier jeg, men du, til politimannen, sentralstasjon, der er det masse kameraer, se kameraene, jeg har ikke kjørt bil. Utenfor sentrumpolitistasjon, er det kamera, se kameraene, jeg har ikke, det er ikke jeg som kjører. Og utenfor leiligheten min, så er det også kamera. Du har tre steder du har kamera. Nå sjekker du det. Og så sier han, men det har gått 4 uker, og det er liksom, de har bare 7 dager. Så sier han, men det er deres plikt. Til å sikre bevis. Og hvis politiet har sett meg, og han mente, ja, men det er 2 politispanere, 2 politifolk, og du er alene, hvem blir trodd i retten, sier han til meg. Og det sier seg, og jeg begynte å tenke. Skjønner du? Og det sier seg selv at 2 politifolk blir trodd, så sier jeg til han at i avhør da, hvis de har sett meg kjøre, hvorfor har de ikke sikret bevis? Og hvorfor har de ikke prøvd å stoppe, hindre en kriminalitet? At jeg kjører uten lappen? Hvorfor har de ikke sendt politistyrker etter meg og prøvd å stoppe meg? Så sier jeg, det er bare tull. Så jeg nekta. Og så gikk jeg tilbake, men du vet, når du sitter i fengselet og sitter i rommet alene, så griller du hodet ditt. Og jeg begynte å grille, og tenkte jeg, jeg blir ikke trodd i retten. Jeg blir ikke trodd i retten, så da må jeg betale 16 000, og kanskje 20-30 000 i saksomkostninger. Det blir mye penger, og det er som regel familien som må betale. Jeg har jo ikke penger, jeg sitter jo i fengsel. Og det var jo det, da hadde jeg sittet i kanskje 10-11 år i fengselet. Så jeg hadde jo ikke penger. Så tenkte jeg at, vet du hva? Jeg snakker med mamma, og så betaler vi boten, 8000. Og så la vi saken, ellers må vi betale 3-4 ganger dobbelt. Så jeg ringte mamma, og så sa jeg, jeg har bøtt på bot på 8000. Og jeg fikk litt kjeft, liksom, så sa jeg, men jeg har ikke kjørt. Jeg har ikke kjørt. Men jeg trenger de pengene for å betale boten, ellers så blir det mye mer.
så vi betalte 80, sure 80 000. Ja, ja, selvfølgelig. Ja. Så det liksom, det har skjedd mye. Mm. Men så vi ikke glemmer det, når du rømte. Ja, rømningen. Ja, ja, ja. Nei, den rømningen, da var at jeg da satt, når jeg fikk avslag på åpen soning i frigang, så fikk jeg plass på såret, liksom at jeg kunne få, var det 4 eller 5 dager permisjon. Men da hadde jeg allerede planlagt på forhånd at hvis jeg nå får avslag, så skal jeg ta meg lang ferie. Ja. Da hadde jeg kontaktet mine venner i utlandet, at de skal hente meg og kjøre meg. Og jeg vil ikke bruke de vennene bekjente fra Norge, fordi politiet var kjent med dem. Jeg ville bruke folk som politiet ikke var kjent med. Så det kom folk, hentet meg, duret meg ut av landet, og jeg var borte i 4 måneder. Kan du si hvor du dro? Nei, jeg dro mange steder. Okay. Ja, okay, ja. Jeg dro mange steder. Holdsteder? Ja, ok. Ja. Jeg var ut av Skandinavia. Ut av Skandinavia, ja. Ja, ja. Jeg tok ikke pause før jeg var ut av Skandinavia. Ja. Men altså, sånn, nå vet jeg ikke hvor mye du kan si det her, men sånn, ok, du får da 4 dagers fri, men så har du liksom planlagt en rute. Ja. Er det da for eksempel politispanere som i de 4 dagene du egentlig har da, er det noen som følger med på deg da? Nei, de 4-5 dagene jeg var på permisjon, så trodde jeg at det kan være mulighet at de spaner på meg. Så jeg må ikke dra på første dagen, andre dagen, tredje dagen, fjerde dagen. Så jeg må vente, jeg tar flyet tilbake til Bergen, og så sier jeg at jeg mistet bussen, men jeg er på vei til fengselet. Jeg tenkte inni hodet mitt, hvis jeg er spanet på, så vil de se at jeg tar flyet nå tilbake til Bergen fengsel. Og da avslutter de spaningen. Så jeg tok flyet tilbake til Bergen, så hadde jeg bilene mine klare der borte. Ja. Jeg satte meg i bilen, og da ringte jeg til at jeg mistet bussen, og det er for å kjøpe tid til å komme meg vekk fra området. Og vi brukte ikke mange timer før vi var ut av Norge. Nei. Skjønner du? Vi kjørte. Ja. Da kjørte vi virkelig. Du duret bortover, og vi var ut av landet ganske kjapt. Ja. Ja. Og dermed så var det av med telefonen og av med kortet, kastet kortet, telefonen vekk og alt mulig, og fikk ny telefon i bilen. Ja, ok. Så ja. Det var nøye planlagt. Altså, ja. Det, ja. Og så, men det avslutta ikke denne rømningen min. Jeg var i Norge 4-5 ganger. I løpet av den tiden? Ja, ja, ja. Ja, okay, jeg var i Norge, og så ble jeg arrestert en gang. Oh, ja. I Danmark. Ok, for da har de satt Interpol på saken. Ja, ja, du, jeg var etterlyst Interpol, ja. Og det kom jo i avisen også. Mm. Jeg husker at vi hadde kjørt fra Nederland og til Tyskland, og så inn i Danmark, og så var det kontroll der. Ja. Og jeg hadde ikke legitimasjon. Men jeg var iskald da. Og så ble vi stoppet, og så var det vi 3 stykker i bilen, og så alle de hadde jo legitimasjon, og jeg latet som jeg hadde vondt i tannet. Jeg satt der, og alle sa, han har vondt i tannet. Og så sier de, nei, passe, legitimasjon, og så sier jeg, har ikke, liksom, jeg har ikke det, ikke snakke med, jeg har vondt i tannet. Og så tok de meg også ut da. Og da var det greit med de andre, men de ville ha meg til å passe, og da var de fast bestemt. Tenkte jeg, ok, så tok de meg inn på stasjonen, og jeg var livredd, tenkte jeg, faen, nå skal de ta fingeravtrykk, og så finner de ut av hvem jeg er. Og jeg gir dem navnet mitt, jeg gir dem fødselsdatoen min, personnummeret mitt, adressen min, men alt det var til kompis av meg, ja. Som ikke var straffbart. Ja.
Og, og så visste jeg at han har fint rulleblad. Og så fikk de ikke tak i, tak i noe, for det var jo på kvelden, sent på natta. Og så måtte de ha meg dagen etter, for de ville ha svar fra politiet i Norge. Så dagen etter, så ble jeg i løpet av natta, så ble jeg fremstilt i dansk tingrett, og liksom å ha 20 meg 24 timer da. Så ble jeg plassert i en fengsel. Og så ble jeg innkalt i avhør. Og så kom det, husker jeg, det kom en fax fra Oslo politikammer. Da kom det, så sto den der. Og jeg visste kompisen min hadde hår, og jeg var barbert. Så sa jeg, og så begynte jeg å le. Og så sa jeg, ja, på bildet har jeg sikkert masse hår, sier jeg. Og så sier han, ja, det stemmer nok det, ikke sant? Og jeg visste at kompisen min lignet på meg, skjønner du? Men det var ikke meg. Og så var det greit da. Og så kom jeg ut, og så når jeg da kom ut... Og du kommer ut, ja? Ja, jeg slapp ut. Jeg slapp ut. Ja, ok. Jeg slapp ut, og, men da hadde jo bilen til kompisene mine sto i et annet sted i by, vet du. Ja. Og så sier jeg til han, hvor er dere? Da fikk jeg tilgang til telefonen. De sa, hvor er dere? Så sier han, vi står i den byen. Og så tenkte jeg, ok, men jeg er her. Ok, så sier de vi skal møtes halvveis, altså tida skal spare tida. Så jeg satte meg i toget mot dem da, så skulle jeg gå av i en bestemt stasjon, og så skulle de kjøre fra der, så at de da kom i tidsnok, akkurat vi møter presis på det samme stedet da. Og så kom de da, og så plukket de meg opp, så kjørte vi mot Norge, og så ble vi stoppet ved svenskegrensen, skjønner de? Ja. Men der var det jo veldig, liksom, når vi kom over brua, liksom, så sier de at, ja, det er kontroll her. Mm. Ja, hvor har dere vært? Så sier jeg, nei, vi har vært og trent lenger ned i byen, ikke sant? Ja. Og jeg var jo thai-bokser, så jeg visste om mange klubber. Så sier jeg, vi har vært og trent i den klubben, og jeg hadde jo boksehandsker og alt mulig, så, ikke sant? Så sier jeg, nei, vi har vært og boksa litt, ikke sant? Og hadde det gått kampen og begynt å rodde han i samtale, ikke sant, skjønner du? Og var helt kald, ikke sant, skjønner du? Og begynte å biste seg, en politimann også trente thai-boksen, så var det litt interessant, så da fikk jeg dratt han inn i samtalen, ikke sant? Og så gøy, bare kjør videre. Oh, ja. Så du klarte å komme igjennom to kontroller der? Okay, ja. Så da var det liksom, og da kjørte vi bare inn, og da, altså jeg ble stoppet, og så ble jeg stoppet en gang i Nederland. Det var en annen gang, også under rømningen. Og da var det, ikke sant, og så ble jeg stoppet da, og så sier de at det er kontroll, liksom, og så sier de pass, og så sier jeg liksom at jeg har, oi, jeg har kanskje glemt på hotellet, sier jeg, ikke sant, skjønner de. Ja, men det er greit, ikke sant, dere har ikke noen på dere, så sier jeg, nei, vær så god, vi har ikke noe, så hva jobber du med det, så sier jeg bare, finner jeg på et reis, så vi jobber med det, liksom, hva gjør dere? Nei, vi er her for å trene oss, han er trener i denne gymmen der, og bla bla, i Nederland da. Ja, ja. Og da var det greit da, så bare kjørte vi videre. Så vi har hatt veldig flaks da med sånne kontroller da. Men det var to tollere som har stoppet meg. Det var, ene var skummel, den der Danmark. Tenkte jeg, nå ryker jeg, ikke sant? Men der ryker jeg ikke. Nei, ok. Ja. Det er en ganske sjukt, sjuk historie. Men det er liksom, det er ikke å vise at du er nervøs. Ja. Jeg hadde jo bare rent svettet av meg. Nei, jeg er iskald. Jeg er iskald, og det her ser ikke på meg. Liksom. Nei. Nei, jeg er iskald. Men en ting jeg må spørre om, bare sånn, du snakket om de spanerne og sånn, fordi jeg har sett en annen dokumentar på NRK, som også handler om gjengkriminalitet i Oslo, og da... er det med Eirik Jensen som snakker, hadde du noe med Eirik Jensen og sånn å gjøre? Jeg kjenner ikke Eirik Jensen. Nei, du hadde ikke noe med han. Jeg kjenner ingen politifolk. Nei, ok. Altså, på den tiden så kjente jeg ingen. Nei. Det var, for jeg oppfattet den gangen at alle som pratet med politiet var informanter. Ok. Og man må alltid, så jeg den gangen så tenkte jeg alltid man velger en side. Jeg var på den andre siden, politiet på den motsatte siden. Skjønner du? Så jeg så politiet som fiende, men i dag, nå som jeg driver med forebyggende,
Så, så jeg, kjenner jeg en del politifolk, men det betyr ikke at jeg informant, men at jeg kjenner politiet fordi jeg jobber med forebyggende. Mm. Og så bare en, jeg vet ikke om det noe du vil snakke om, men bare det gjorde, det gjorde som inntrykk på meg i den dokumentaren da, i den tiden du i fengsel, som jeg liksom fikk oppriktig vondt inni meg, vondt av deg også, var jo, du hadde jo utrolig tragisk hendelse når du i fengsel, når du har jo da en datter som havner da i en bilulykke og dessverre går bort da mens du i fengsel, og under begravelsen så tok de ikke av deg håndjernene. Ja, det stemmer. Håndjern en gang? Utgangspunktet så ville ikke de fremstille meg. Nei. De ville ikke fremstille meg, og når de da ble overtalt av advokaten min til å fremstille meg, så bestemte de at de skulle fremstille meg med håndjern. Men dette, at de har fremstilt meg med håndjernene, det har statsadvokaten beklaget i Høyesterett. Og de har det? Ja, ja, okay. De har beklaget. Politiet har ikke gjort det, men statsadvokaten ble stilt til det spørsmålet. Og da la hun seg helt flat og beklaget det. Og, men skaden hadde jo skjedd. Selvfølgelig. Det jo, ja. Du kan ikke beklage i etter liksom, at, jeg at jeg har gjort det. Det greit, men å være etterpå klok. Men det er jo, ting har jo ikke blitt bedre. Jeg hører jo mange historier for, nå også. Skjønner du at det skjer? Og så skal de si å beklage hele veien. Ikke sant? Det går ikke. Nei. Og skaden var skjedd allerede. Ja, og det er jo det, så, det er jo en måte en skade som det det hjelper ikke, så unnskyld for det ettertid. Nei. Det, men livet går videre. Ja, altså, jeg, når det er sagt det med politiet, selv om jeg tok veldig avstand med politiet, sånn, men jeg må bare si at dagens politiet, i hvert fall no, en del av det, som jobber med forebyggende, det er veldig bra folk. Ja, så bra. Ja, det er veldig bra folk. Det er, jeg kjenner noen, og de er fantastiske mennesker. Det finnes noen drittsekker også, men det finnes faktisk veldig oppegående mennesker der inne også. Ja. Men den gangen, på 80-90-tallet, så jeg bare drittsekkene, ikke sant? For jeg var på gata, men nå ser jeg på den andre siden også, og det finnes mange bra i politiet som jobber med, virkelig brenner for å jobbe med forebyggende. Ja. Vi kan snakke litt om det nå, for det du, som du sa i sted, så er du er en erfaringskonsulent og jobber med et program for å hjelpe folk som er avhoppere fra det kriminelle miljøet. Men noe jeg synes er litt interessant, jeg vet ikke du har, om hvor mye kunnskap og sånn du kan si om det, men hvis man bare ser i media, så virker det jo på en måte som gjengkriminalitet, det er jo ikke noe som blir dekt daglig i media, men er det fortsatt noe som er det mye gjengkriminalitet fortsatt i Oslo? Eller hvordan opplever du det når du jobber med det til det daglige? Det finnes jo miljøer. Mm. Det finnes jo venneflokker. Det gjør det. Men hvorvidt jeg skal si at det er gjenger, men det at det er venneflokker, det finnes jo forskjellige klikker, og det har jo alltid finnes i forskjellige miljøer rundt omkring. Mm. Det gjør det i dag, og det var på 80-90-tallet, men det er mye mer enn nå enn det var den gangen. Det er mer flyt på narkotika, mer flyt på våpen og sånne ting, enn det var på 80-90-tallet. Det er mye lettere tilgang nå, i dag, enn det var på 80-90-tallet, og det går mest på narko. Ja. Ja. Men det må også være vanskeligere å drive kriminell virksomhet i dag enn på 80-tallet for eksempel, med all teknologi. Det er mye lettere nå i dag det, ja? Å drive med kjøp og salg av narkotika enn det var på 80-90-tallet. Er det fordi det er mer akseptert? Liksom, nei, det er ikke akseptert. Men det som er at nå er det mye infoflyt med tanke på sosiale medier. Ja. Det er lettere tilgang på kontakt med nettverket over landegrenser og over bydelsgrenser og landet rundt. Så nettet gjør at infoflyten er mye lettere enn det var på 80-90-tallet. Jeg husker på 80-tallet, vi hadde personsøker, vi. Ja. Vi hadde ikke mobiltelefon, kom sånn slutt av 90-tallet. Og jeg husker det var de svære mobiltelefonene. Ja, ja. Så, de kastene, var det ikke? De kastene. Ja, ja, ja. Så liksom, nei da, det var, alt er jo mye lettere nå enn det var på den tiden. Ok. Ja. Men som for eksempel,
sånn som når du jobber i hverdagen da, og det kommer noe til deg som ønsker å komme seg ut av et kriminellt miljø, hva det din arbeidsoppgave er da? Nei, altså, hvis det kommer på hva slags person det er det en som er forebyggende, eller er det en som lever i en trusselbilde? Ja. Jeg må kartlegge personen. Jeg kartlegger, miljø, eller kartlegger personen, problemstillingen rundt personen, og så må vi finne ut hva er problemet, og hvordan er det også alltid forskjellige måter å løse det problemet på. Hvis vedkommende lever i en trusselbilde, så kommer han inn i en passus. Hvis han kommer inn i en passus, så er det 18 måneders program, og så er det 24 måneders ettervern. Er det da frykt for livet hans? Er det det? For eksempel. Ja. Ja. Eller for at han vil forlate miljø, men han er redd for å gå fra miljø, for å få, er redd for represalier. Mm. Skjønner du? Andre ting. Så at han selv er positiv, for å komme inn i passus, så må du være positiv til å forlate miljø. Du er positiv innstilt, det er den eneste kravet. Og så prøver vi å hjelpe deg videre. Og da får du ny identitet, og så videre, og så videre, og så videre. Ja. Men hvordan var det for deg når du kom ut av fengsel? Var du redd for at det skulle skje noe med deg som ikke ønsket å gå tilbake til kriminelle miljøet? Nei, jeg var ikke redd. Nei. Det var, du hadde ikke noe problem med det? Nei. Jeg tenker aldri på det. Nei, ok. Nei, så for deg var det liksom, du går ut port... For jeg husker du i den dokumentaren, og så sier du også, som var egentlig som du har sagt gjentatt, eller gjennom podcasten, at da får du en telefon, og så sier du vi har problem med B-gjengen, så sier du, men jeg har ikke problem med B-gjengen. Ja, det kom noen folk hjem til meg. Ja, så var det. Ja. To personer kom hjem til meg, og så to gamle venner da. Og så kom de hjem til meg fra miljø, og så sier de, bror, vi har krig med den og den og den og den, og så har vi bråk med den og den og den og den. Og så når de var ferdige, så sier jeg har ikke noe bråk med dem. De miljøene kom, de var jo ungdommer, og de miljøene kom når jeg satt inne i fengselet. Mm. De var jo bare barn når jeg gikk inn. Jeg vet ikke hvem det var. Jeg ble kjent med de folka i fengselet, jeg. Ja. Og jeg har ikke hatt noen konflikt med dem. Det er deres konflikt. Det er ikke mitt konflikt, skjønner du? Og hvor var dere de 12 årene jeg satt inne? Og nå kommer dere liksom at vi er i bråk. Vi er ikke vi. Det er dere og jeg. Det er to forskjellige ting. Så jeg valgte å ta avstand fra det, så jeg har ikke noe med det bråket å gjøre. Jeg har en annen retning å gå, og jeg velger å gå den veien. Ja, det er veldig bra da. Ja. Men, okay, så, men er det noe sånn... sånn som hvis vi snakker om vendinger og kriminalitet sånn her i Oslo for eksempel da, og så snakker man jo i hvert fall i mediene, da kan det være skremselpropaganda og sånn, det vet jo du bedre enn meg, men så snakker man liksom, så ser man til Sverige og så snakker man om svenske tilstander og det som man ser med gjengkriminalitet i Sverige og sånn, er det noe man noe politikere eller politi og sånn kan gjøre eller være opps på for at det ikke skal eskalere sånn som det har gjort i Sverige, eller hvordan stiller du deg til det? Det som er, vi har ikke noen svenske tilstander. Nei. Vi er ikke i nærheten. Nei. Det er bare for det for banka i bordet. Ja. Men det som er skummelt, det er faktisk at narkoomsetning gir så mye profit at flere miljøer blir pengesterke. Før i tida så kunne de gjøre handlinger selv. Nå kjøper de inn tjenester. Hvis vi skal banke noen, vi skal skite noen, vi skal skade noen, så henter de, betaler de folk til å gjøre utføre ting. På 80-90-tallet så gjorde man det opp selv. Ja. Ja. Men nå kjøper de inn tjenester, og så la oss si jeg skal kjøpe inn tjeneste, jeg skal fjerne noen, eller banke noen, og så sitter jeg i Spania eller i Thailand og har god alibi. Mm. Skjønner du? Ja. Og jeg har alibi, og så vet alle at jeg har konflikt med den personen, men jeg har alibi, jeg sitter og koser meg, så blir ting gjort der i Norge. Og da har man betalt for å gjøre det. Og sånne ting er skummelt, fordi at folk har blitt så pengesterke, noen nettverk har blitt så pengesterke, at de klarer å kjøpe inn tjenester.
Vil du si at det det som har skjedd I Sverige når man liksom snakker mediene snakker om kurdisk rev og han ikke I Sverige? Jeg snakker ikke om noen bestemte miljøer. Nei, okay, nei. Jeg snakker på generelt grunnlag. Generelt grunnlag, ja, ok. Jeg går aldri på noe bestemt miljø. Nei, ok. Nei, det helt fair. Men da, ok, så, men da jeg skjønner hva du mener da. For da blir det jo problemet da, hvertfall for de som ønsker å bekjempe kriminaliteten, blir vel at det blir såpass mange lag mellom den kriminelle og selve handlingen da, så det gjør at det blir også vanskeligere å få fatt på kall det bakmannen da. Ja. Det som at og det det som skummelt for at mange vet at det den personen men de har ikke tekniske bevis til å ta den personen nei skjønner du, for at han har jo hatt det gode alibi han har sittet jo I utlandet skjønner du, eller han sitter på en bensinstasjon der det kameraer skjønner du? Så ja, det fascinerende det greiene der. Jeg vet ikke om det noe mer sånn der om det liksom noe mer du reiser rundt og holder noen foredrag også, gjør du ikke det? Ja. Jo, jeg reiser rundt omkring og holder foredrag litt her og litt der og ja. Inne I fengselene og alltid godt å tilbake I fengselet. ja, det heldigvis svingdør. Home sweet home. ja. Men det rart? For det I hvert fall sånn som jeg har forstått det, sånn som hvis man snakker om for eksempel gjenger eller MC-klubber eller mafia eller hva det så virker det alltid som, det alltid en veldig sånn fascinasjon for det. Og det veldig ofte sånn at mange unge mennesker synes det kult. Hvordan det å liksom dra rundt og møte ungdommer som kanskje synes det du har gjort kult da, men måtte forklare de at det høres kanskje kult på utsiden, men realiteten en helt annen? Realiteten av noe. Altså, det ikke film. Dette, da snakker vi om alvorlig. Å sitte I fengsel I flere år, det ikke kult. Nei. Sitte 23 timer I cella, år etter år, det ikke kult. Bli strippet når som helst på døgnet, det ikke kult. Og da snakker vi om stripping. Skjønner du? Det ikke kult. Hva det som kult med å sitte 23 timer I cella og bare se på TV? Til slutt så går du lei av å se på TV. Hva skal du gjøre da? Nå har jeg vært ute siden 2009. Jeg har ikke sett på TV. Enda. Jeg ser ikke på TV lenger. Nei, ok. Nei. Ja. Det var en gjengdebatt forrige uke. Og flere som spurte, har du sett debatten? Så sa jeg, ser ikke på TV. Jeg ser ikke, for jeg har sittet og sett på TV I 12 år. 24 timer. Ja. Altså, når jeg enten eneste gangen TV-en var slått av, det var når jeg var låst av. Eller så har jeg hatt på TV hele tiden. Du går lei. Ja, selvfølgelig. Skjønner du? Ja. Og det ikke kult. Nei. Det ikke kult å sitte I fengselet. Skjønner du? Og det ikke kult å bli strippet. Det ikke kult at andre bestemmer over livet ditt. Og det med penger, easy come, easy go. For det mange ikke... Jeg har ikke, altså... Du klarer ikke å investere de svarte pengene. Du kan kjøpe klær, du kan kjøpe sko, materielle ting, men du klarer ikke å investere de. Nei. Skjønner du? Det går ikke. Og en dag, hvis du klarer å investere det, så kommer det politiet en dag og tar fra deg. Da du på null igjen. Da du på minus. De som klarer å investere på langsiktig og god måte, det med hvite penger. Det med hvite penger. Du klarer ikke å gjøre noe med svarte penger. Skjønner du? Du kan... Og alle blir tatt. Alle blir tatt en dag. Det bare et tidsspørsmål. Jeg tror også noe man glemmer, man tenker kanskje at når man holder på som kriminell, så tjener man jo sikkert åpenbart mye penger, men der så sier det svarte penger, det begrenset hva du får brukt dem for. Og så noe man kanskje glemmer, som sikkert du har opplevd også, at det greit nok, når du var ute og var kriminell, så tjente du mye penger, men så sitter du da 18 år I fengsel og ikke tjener penger. Ja. Ja. Ja, jeg har sittet I 18 år og har tjent null, skjønner du? Og har null, og hvis du har hatt penger ute, de som har tatt vare på pengene dine, de har brukt opp pengene den dagen du kommer ut. Ja. Forstår du? Ja. Og da, når du da kommer ut, så har du null med penger. Og da kan du ikke gå tilbake til miljøet og si, hei, jeg skal ha tilbake pengene mine. Da du I gang igjen, da. Skjønner du? Da må du bare starte på en livet på nytt. Og se fremover I stedet for å se bakover livet går fremover jeg kommet mye lengre nå og jeg så fornøyd med livet mitt nå
enn det jeg hadde. Skjønner du? Når jeg gikk inn i fengselet, så hadde jeg ingenting. Når jeg kommer ut av fengselet, så bygde jeg opp. Jeg har min egen firma, jeg har fast stilling, jeg har hus, jeg har alt jeg trenger. Skjønner du? Materielle ting. Jeg har alt. Skjønner du? Så jeg trenger ikke noe mer. Nei, men det jo viktig å få frem, da, for det en veldig fin historie, det, etter du har kommet ut fra fengsel og hva du har fått til. Det da jeg klarte å bygge meg opp. Jeg har leilighet her, jeg har leilighet i Pakistan, jeg har kjempebra, jeg fornøyd med meg selv. Skjønner du? Og jeg har bra inntekt. Og både fra jobben og fulltidsstillingen og den gymmet jeg driver. Jeg har det bra. Så, og når mange av ungdommene når jeg holder foredrag, så sier de, vil de gjerne høre historien, Shai, hva det verste du har gjort? Og jeg forstår jo hva ungdommene vil høre. Ja, ja. Skjønner du? Men jeg forteller det, så sier jeg det verste jeg har gjort, det er faktisk at jeg har sviktet mine barn og min familie. Fordi jeg har vært opptatt av noe som ikke har hatt noe betydning. Men jeg fant det ut når jeg da barna kom og besøkte meg i fengselet. Ja. Og de som jeg brukte tid på, de sviktet meg. Men de som jeg ikke brukte tida på, de husket meg. Ja. Og da var det liksom at jeg har sviktet dem. Skjønner du? Så de jeg ikke sviktet, de sviktet meg. Så ballen gikk rundt. Ja. Ja. Så jeg fikk den tilbake, så liksom, nei da, liksom, sånn var det. Men sånn avslutningsvis da, så er det jo fint å nevne, hvis noen skulle være interessert i det, at kan du ikke fortelle bare litt avslutningsvis om gymmen du driver, hvor han ligger og hvordan dere holder på der da? Vi driver akkurat nå, vi hadde jo på Mortensrud, så hadde vi både helsestudio og kampsport og sånn, men nå er lokalene våre under opppussing og skal lande ny kontrakt, så liksom, nå har vi midlertidig flyttet inn på Steinbrottens skole, så driver vi bare thai-boksing nå, og så har vi på Frondingshuset på Holmlia, så har vi også thai-boksing. Vi har barneparti, ungdomsparti, og så har vi en del voksne. Så vi har mange medlemmer, og noen konkurrerer. Mange barn og ungdommer konkurrerer. Så da driver vi thai-boksing, og pluss at jeg har fulltidsstilling i Forandringshuset, jobber med avhåpig-programmet og forebyggende. Ja. Og så reiser jeg litt rundt og holder foredrag igjen med jobben da, på Forandringshuset. Nei, jeg vil bare si at det var utrolig hyggelig at du kom, og kult at du kom her og delte din historie. Det er jo ganske utrolig liv du har levd, så det er liksom kult å få høre og prate med deg, så tusen takk for det. Bare hyggelig, takk for at jeg fikk komme. Du, selvfølgelig. Ja. Så tenker jeg det egentlig bare er å avslutte, og så si takk for at dere hører på hele pakka, og så ha det bra. Ok, takk.